Nå som du har fulgt Jesus og brakt ham til Golgata, se for deg hvor avskyelig dette stedet er. Her ligger hodeskallen av en død mann, der av en annen. Og se der, Jesus, klar til å gå samme skjebne I møte. Se hvordan blodet gråtes ut av sårene på den ømme forslåtte kroppen hans, mens de river av ham klærne. Se ham midt I kaoset, helt naken, foran hele folket. Se hvordan de brutale soldatene lemper Jesus opp på korset. Se hvordan de jubler mens de nagler hendene og føttene hans fast tvers over korsalteret, til hans store smerte og sorg.